fikk stå på meg nå på vår, da blir tre av plassen til Kolen Anders Geirhold. Garløver som ligger opp der etter måla. Det publikum. Så det Ole Brom som må berge sin. Team her. Og i Garløver får Ola Bremsen. Og det er Ivan Gitt samt i fanget. Roger Hansen og Erik Berger. Mm-hmm.
Yeah.
holdt ifra lagringen i Peugeot, som dessverre blir nå nummer 6. Thank you.
Tiger Dogsquad. Vi har ved hans tid igjen.
Det er noe utsynlig med nedfløte her. Det er